자기 하나에 머물듯이 열심히 하자. 참 이런 거 소야. Og deg i jula, deg var han hadde 8 nye jul. Og han
c'est que ça là, on va le faire en temps.
her det skjer. Det her party. Nå det sånn etterintervju. Hvordan synes du det gikk? Bra. Det som ligger der borte. Jeg lurer på om det ligger en liten del så elende. Men vi har det gøy, vi. Ja. Ja.